Så var vi fremme ved jernbanestasjonen, hvor vi skal ta nattoget til Ajmer. Før vi reiste til India, så gikk Rune gjennom liste over hva vi burde ha med på turen til India. Det var like mye som tyder på at i hvert fall jentene hadde tatt med litt mer enn det som strengt tatt var nødvendig. Vi hadde heldigvis minibuss med sjåfør det meste av turen. Stasjonene er, som de fleste andre plasser i India, fulle av folk. Jernbanen er viktig i India, og den frakter mer enn 20 millioner passasjerer hver dag, fordelt på et jernbanenett som strekker seg over 63 000 kilometer. Dagtemperaturen i New Delhi er på 33 grader. Det er derfor viktig å få i seg godt med væske. Bananer er god næring og smaker kanskje enda bedre her enn hjemme. Etter noe venting så var vi endelig klar for avreise til Ajmer. Vi ser frem til å slappe på toget, og Anil sørger for å gi oss nødvendige instruksjoner i forhold til billettkontroll og sovekupéer. Ja. Etter en lang dag fullt med mange og nye inntrykk, så tok det ikke lange tider før alle lå strekk ut.